Hallo, jeg er Lima Alfa 6, November Charlie Alfa. I denne her videoen vil jeg snakke om ANGRC9. Det er en kortbølge transceiver. Den kom ca. 1950, og den har vært brukt i det norske forsvaret, blant annet. Jeg har utdannelse på den fra Jørstadmoen som radiotelegrafist, og den var i bruk i norske forsvaret til langt opp på 1980. Den her har stått på hylla her i nesten 30 år. Og jeg skal prøve å sette strøm på den og se hvordan vi kan få den på lufta. Og hvis det er noen problemer, så skal jeg prøve å vise hvordan vi løser de. Så jeg har satt fram radiostasjon, power supply og batteri, 12 volt batteri. Her er det høyttaler med jakkplugg, mikrofon. Vi kan også bruke en sånn. Og kabel mellom power og radio. Og så er det batterikabel. Det er det vi trenger for å få testet den. Her har jeg satt på en 100 ohms motstand på antenna hvis vi skal teste senderen. Eller vi kan sette på en antenne. Ja, da er jeg tilbake etter å ha testet litt her. Det første problemet jeg fant var de her pinnene. Jeg måtte ha på litt spray her. Sånn. Og her. Og litt bevegelse sånn. Bevegelse sånn. Sånn. Og det samme med den. Sånn. Ja, da har jeg koblet opp batteri, power og radio. Ja, det jeg videre fant ut var kontaktene her er korrodert, så jeg sprayer litt på de også. De kan pusses. Det er switch her som så power supply skrus på ved å putte inn den. Sånn, litt bevegelse sånn. Og det samme med den, mikrofon. Ja, da skal vi teste mottakeren. Mottakeren er her nede. Senderen er her oppe. Vi setter den i standby. Så setter vi høyttaleren
Kobler opp høyttaleren her. Da starter povret. Og vi hører lyd i høyttaleren. Dette er audio gain og RF gain. Så setter vi funksjonsvelgeren her i kald. For hver 200 kHz får vi en pipetone. Som vi ser så er den ikke på frekvensen. Vi skal ha en pipetone på 3,6 og 3,8. Så den ligger langt utenfor frekvens. Da åpner vi her. Tar ut mottakeren. Så har vi en innstilling her. Vi stiller frekvensen her på 3,6. Sånn. Der. Sånn. Så kan vi kalibrere resten av mottakeren med å skru på disse knappene her til maks lyd. Nå er band 2 ferdig kalibrert. Da er mottakeren både kalibrert og justert på alle måter. Ja, nå skal jeg teste senderen. Jeg skal teste den på 3,7 MHz. Da stiller jeg den inn på 304, som jeg leser av her. 304. Sånn. Så må jeg stille mottakeren på samme. Sette på send. CV low. Stiller zero-bit her. Sånn. Dette er mikrofon. Setter på phone high. Stiller til maks lys. Hallo. 1, 2, hallo. 1, 2, 3, 4, hallo. Vi kan se vi modulerer. Hallo. 1, 2, 3, 4. Da er vi klare til å teste på lufta. En annen ting som jeg glemte å si, det er det hender at røra har dårlig kontakt. Så da kan vi ta ut rør. Spraye litt på den måten. Og så le på dem. Til det slutter å skrape.
Sånn. En annen ting å merke seg, det er det her. Det er et lite batteri. Det er negativ forspenning for lydforsterkeren. Og det skal bare være på 4,5 volt. Og det er nå på ca. 3 volt. Jeg har ladet opp dette med 5 volt DC, så da det er et par uker siden, og det er fortsatt 3 volt, så det fungerer jo litt. Det lønner seg kanskje å åpne det og montere nye celler i. Fra et 9 volts batteri, 3 celler fra et 9 volts batteri, så har man 4,5 volt. Eller 4 volt skal det være. Mottakeren fungerer fint uten spenning på det batteriet, men det vil slite på røret. Lydforsterkerrøret. Det lærer så længe man lever. Det er trods alt et år siden jeg var på, så jeg var noget forvirret i går aftes, da jeg Ja, da har jeg montert opp stasjonen her på bordet. Med bilbatteri her. Power supply. Antennepisk. Cirka 5 meter. Høyttaler. Og jordplan her. Det skal vi kalle opp. Jeg har avtalt med LA1 TKA. LA1 TKA, dette er Lima Alfa 6, November Charlie Alfa, over. Ja, LA6 NCA, LA1 TKA svarer. Du er 5 pluss 40 her på det beste her hos meg i Larvik. LA6 NCA, LA1 TKA. Ja, det er mottatt. Mitt QTH nå er bare kanskje 4-5 kilometer fra deg da, så det er ikke så stor avstand, men jeg kan lese deg sterk og klar over. Jaha, ja, men den er fin. Den er, som sagt, motivasjonen din er helt upåklagelig, og styrken den er jo da suveren, som sagt, så det fungerer helt fint, Helge. LA6 NCA, LA1 TKA. Ja, dette er Lima Alfa 6, November Charlie Alfa. Det er mottatt. Da sier jeg takk for praten. 7-3, LA1 TK, dette er LA6 NCA. Hei. Ja, den er god, Helge. Det fungerte fint. 7-3, ha en fin dag. Ja, det var første test av ANGRC9. Første QSO. Og jeg har vist det jeg måtte gjøre for å få den til å fungere etter 30 år på hylla nå. Så jeg skal lage flere videoer med den, hvor jeg viser mer detaljer senere. Takk for at du så på min video.